Hvordan ligger dere an nå 4 dager før årets Birkebeinerritt? Vi ligger bra an foran helga. Det er masse som skal gjøres, og det er veldig mange armer og bein nå de siste dagene. Men logistikkavdelingen, de jobber på spreng for å få ut startnummeret til Lillehammer, sortere, få ut alt av innhold på matstasjoner, alle skilt som skal henges opp, all informasjon som skal ut til deltakerne, alle skal ha riktig pulje, og vi jobber på spreng nå siste uka for at alle skal bli best mulig fornøyde og få en fin opplevelse på lørdag. Hva er nytt i år? Nytt i år er elsykkelklassen. Og det er fordi at vi ønsker at alle skal få være med på Birken. Og vi ønsker ikke å si nei til noen. Så de som da har elsykkel, som har lyst til å være med på Birkebeinerrittet 86 km, eller halvbirken på 41, kan komme med elsykkelen sin og delta. Og så har vi noe som heter allroad-klasse. Det er ikke helt nytt i år, vi startet det i fjor, men det handler om at de som har sykkel med bukkehornstyre, kan også sykle i allroad-klassen. Og så er det 10-årsjubileum for Ultrabirken. Og det er da en sånn veldig stivfest i fjellet som går over mange fjell med 400-500 deltakere, og de kan vente seg en kjempefin trasé i år, for det har tatt det beste av det beste da, gjennom 10 år. Så den ultratraséen er litt spesiell. Og så er det en litt glad nyhet for kvinnerelite, for de skal nå få samme inngang som mennelite før mål. Så det er også en nyhet i år. Ja, ellers så er det som det pleier med mye god musikk og mye fin underholdning langs løypa, og slik at deltakerne skal få en fin opplevelse. Er det noen andre sykkelritt som åpner for bruk av elsykkel? Vi vet at Grenserittet, de har elsykkelklasse og har hatt det i noen år, men utover det så kjenner ikke jeg til noen. Men det tror jeg kommer. For vi hører jo at elsykkelsalget det tar helt av. Og jeg snakket med en leverandør nå som sa at over 60% av salget er elsykkel. Så vi satser da på elsykkel i Birken, og vi tror at det kommer til å komme flere deltakere etter hvert. Da. Hvor lenge har dere jobbet så alt skal bli klart før Birken? Og vi jobbet et helt år, vi, fra ritt i fjor. Altså, vi evaluerer jo alltid årets arrangement, og så jobber vi med både prosjekter, og vi utvikler oss gjennom året for at arrangementene våre skal bli bedre for hvert år. Da. Hvordan er forholdene over fjellet? Du, siste løypestatus er bra. Altså gjennom sommeren så er det jo mye regnvær og regnskyld som gjør at løypa, traséen og veier kan bli litt, ja, steiner kommer fram, det blir noen høl, ja, og så sykler deltaker over og så melder fra til oss at nå må dere ut og reparere, for nå er det et stort høl i Sjøseterveien. Men vi, løypepatruljen vår og de som jobber med logistikk, de skal sørge for at løypa er best mulig rustet til deltakerne kommer på lørdag. Hvor mange er det som jobber så alt skal bli klart til Birken? Det er mange. Vi har totalt 3500 gjennom hele året. Men til Birkebeinerrittet så er det vel ca. 1600 frivillige. Og da er det sentrale frivillige som har store ansvarsområder, sånn som startnummerutdeling, matstasjoner, løype og så videre. Og så er det oss ansatte da, som er en stab på 10 stykk. Hva kan rytterne forvente seg på lørdag? De kan forvente seg en fantastisk tur over fjellet. Og de kommer til Rena her, vet du, og ser den gode stemningen, så er de litt spente. Og så starter de, og så er de i gang, og så vil de oppleve masse fin musikk og masse fine publikummer underveis. Og det er viktig, altså vi oppfordrer alle som er på hytter og i nærheten til å ta turen ut og heie fram deltakerne, så de får en fin opplevelse over fjellet. Så de kan bare glede seg.